President, hovedtemaet for denne spørsmålsrunden har jo vært utfordringer og problemer med Universitetssykehuset i Oslo og Akershus, en av de tingene vi kunne lese i avisen i går i Aftenposten, er at du har store klasseskiller, ikke bare i helsevesenet generelt, men også i forhold til også med utrykningskapasiteten og utrykningstilbudet til innbyggerne her i Oslo. Her i Oslo så er det sånn at du har en måloppnåelse på 12 minutters responstid, og i sentrum så får over 90% oppfylt dette, mens, og 60-90 får oppfylt dette på vestkanten, mens på østkanten i Oslo, nord i byen, sør i byen, så er det mindre enn 60% som blir nådd i løpet av det som er kravet til responstid. Og spørsmålet mitt til helseministeren er følgende. Jeg synes dette er uakseptabelt. Det er uakseptabelt fordi alle må få likt tilbud. Det handler om minutter, det handler om sekunder. Hva vil helseministeren gjøre for å sørge for bedre og likeverdig responstid til alle Oslos innbyggere? Presidenten synes nok også dette er litt på siden av hovedspørsmålet, men overlater til Høie å svare. Ja, president, Oslo Universitetssykehus har jo satt en intern responstid, som de jobber etter målsetningen om å nå. Det er bra. Der ser han jo at det er utfordringer. Men jeg er litt usikker på, hvis representanten mener at det skal være en rettighet til en responstid i hele landet. Fordi at det vil det være umulig å oppnå. Sånn at det tror jeg er fornuftig, sånn som tilnærmingen er i dag, at de ulike helseregionene og helseforetakene sette seg målsetninger på responstid som de jobber for å nå, for de innfører med en nasjonal norm for responstid, som jeg også oppfatter den forrige regjeringen var imot, så vil det ikke kunne gi gode nok resultater, fordi Norge er et landstrakt land.